slapp det seg, det tok så jævlig. Da skal jeg ha røven da, hvis ikke du skulle passe. Samme, jeg bare holder. Fitt. Ja, jeg er til at du stopper på versen når jeg skal holde sånn. Du passer an? Ja. Jeg tror ikke jeg klarer å stoppe den uten at jeg blokker. Du kan prøve å blokke det, kan jeg si. Jeg kan prøve en til å... Jeg kan prøve å presse som vanlig. Jeg kan presse vanlig, så jeg prøver alt jeg klarer å holde uten å blokke. Enten må jeg gå imot selv, ja, eller så... Ja, det er et sånt press. Ja. Jeg klarer ikke å holde det press heller.